Hei sann, jeg heter Mathias Engene. I helgen nå så har vi hatt besøk av TX Vikings, noe som har vært en fantastisk velsignelse. På grunn av at jeg har i mange år bedt for å ha alltid hatt en lengsel med å få tak i ungdommen og mennesket som har vært dypt nede i rusmiljøet på Notodden og langt nede i ulike kriminaliteter og sånn. Og det er som at TX hjelper oss med å åpne en dør, og så får vi faktisk muligheten til å være med og hjelpe de videre. Nå i helgen, så i går så hadde jeg en intens øresmerte. Jeg har sprengt trommehinna før, og det var som at det hadde skjedd igjen. Og det var bare en luftinngang mellom der, og hver gang jeg blåste ut, så gjorde det ufattelig vondt. Og da jeg ble bedt for i går, så kjente jeg Den hellige ånd bare komme over meg, og jeg ble så svimmel. Så jeg måtte bare gripe tak i jakka mi, og jeg sa at hvis du slipper meg nå, så går jeg i bakken. Og det som skjedde utover kvelden, det var at jeg kjente at smerten gikk vekk, eller noe annet på kroppen. Men da jeg våknet i dag til morgenen, så var øret helt perfekt. Det var ikke noe høl i trommehinna engang. Og til og med de skadene og slitasjene jeg hadde i ryggen, som jeg ikke ba han å be om, den hadde Den hellige ånd og Jesus helbreda meg for. All smerte vekk. Og jeg har slitet veldig mye med menneskefrykt i min egen hjembygd. Men jeg har vært redd for å gå rundt og bedt for mennesker her i min egen by. Det har ikke vært noe problem når jeg har vært på turer i forskjellige byer, men her. Men i helgen nå, så har jeg blitt satt fri av Jesus. Og jeg gleder meg, og jeg gleder meg bare til morgendagen. Så nå begynner livet. Nå begynner det for virkelig. Takk for meg.